Når du skal legge ned ventrikkelsonde, må du begynne med å informere pasienten hva du skal gjøre. Pasienten bør sitte så oppreist som mulig og med hodet lett foroverbøyd. Det kan være greit å være 2 personer. Dekk pasientens overkropp med kladd for eventuelt søl. Beregn hvor langt ned sonden skal føres. Mål avstanden fra nesetipp, bak øret og ned til brystbeinspiss. Merk deg hvor på sonden det blir. Det vil gi cirka mål ned til magesekken. Be så pasienten ta en slurk med vann for å smøre svelget. Ta på deg rene handsker. Sonden skal i det neseboret som er mest åpent. Det testes ved at pasienten forsøker å puste gjennom hvert nesebor. Sprøyt litt lokalbedøvende gel i det neseboret pasienten sier hun puster lettest gjennom. Påfør så gel på sonden for at den lettere skal gli ned. La pasienten holde vann med sugerør. Fortell at pasienten skal løfte hånda og varsle når hun kjenner sonden stoppe opp og er i svelget. Da skal hun ta en slurk med vann. Før sonden inn i neseboret og bakover langs nesegolvet. Ved mye motstand kan du prøve det andre neseboret. Sonden føres enkelt forbi svelget når pasienten drikker. Før sonden ytterligere nedover mens pasienten fortsetter å svelge i en jevn og rask bevegelse. Stopp når målt lengde når neseboråpning. Hvis pasienten hoster eller brekker seg kraftig, kan det være et tegn på at sonden ligger i luftrøret. Da må den tas raskt tilbake. Test om sonden ligger rett sted. Aspirer ventrikkelinnhold ved hjelp av sprøyte for å bekrefte riktig posisjon. Grønt innhold som det der er ganske sikkert ventrikkelinnhold. Men i dette tilfellet her er det bare skuespilleren vår som har drukket grønnsakssmoothie. Når det er sikkert at sonden ligger i ventrikken, kan oppsamlingspose kobles til. Så må sonden festes. Det er viktig å feste den godt, da noen pasienter er urolig og kan rive ut sonden. Tørk av gel godt, og fikser sonden med teip til nesa. Bruk elastisk, sterk teip, eventuelt spesialbandasje for fiksering. Vi fester en ekstra omgang for å vise hvordan det gjøres. Den store delen av teipen går over nesa, mens det ene benet går langs sonden, og det andre benet går rundt sonden. Sonden kan også festes på pasientskjorta hvis behov for ekstra støtte. Til slutt så settes det på ventil på sideløp som fungerer som luftventil. Oppsamlingspose må henge under ventrikkelnivå for å sikre drenasje. Ved fjerning av sonde skal først fikseringsteip fjernes. Fortell pasienten hva du skal gjøre og forbered henne på fjerning. Klem igjen sonden og dra den ut. Trekk sonden raskt og forsiktig opp til den havner i papir eller i et pussbekken. Du må kontrollere om sonden er intakt.